Der var han på. Jeg starter med det som jeg startet med uten mikrofon. Det er ikke sant at vårt forbund ikke går i takt og er enige. Men det høres så jævlig godt når de er uenige. Det stort sett så er forbundene våre veldig enige. Jeg synes dette er en spesiell dag. Det er ikke hver dag at vi går hen og lanserer nysatsninger med brask og bram. Men vi gjør det fordi at det er sikkert mange som spør seg hvorfor LO-ingeniør? Har ikke ingeniører forbund å gå til? Legger vi oss i konkurranse med NITO og Tekna? Og da har jeg lyst til å si at dette handler om organisasjonsbygging. Og det handler om å gi ingeniører på tvers av forbundene et enda bedre tilbud enn det de har i dag. Vi vet at antallet sysselsatte med akademisk utdannelse øker. Bare siden 2011 så har antallet med høyskoleutdanning økt fra 410 til 433.000. Vi har allerede flere forbund som er i det samme markedet som Tekna og NITO. Så vi spiser oss ikke inn på noen andre sine organisasjonsmarkeder. De er de to desidert største forbundene for ingeniører, men vi ønsker å styrke vår posisjon. Det er det som er hensikten. Og det gjør vi fordi at dette er viktige yrkesgrupper for LO, i forhold til å rekruttere og speile helheten og være en organisasjon for alle lønnstakere, sånn som det står i LO sine statutter. Derfor starter vi nå LO-ingeniør. Og der er nok å ta av. Organisasjonsgraden blant ingeniører er bare 50%. Så det betyr at det er nok til forbundene våre, og det er nok til de to andre organisasjonene som organiserer ingeniører. Det utdannes rekordmange, og behovet vil være stort også i fremtiden. Vi vet også at behovene i arbeidsmarkedet tilsier at det må utdannes enda flere ingeniører enn det gjøres i dag, i lag med flere andre grupper som kommer til å være viktig for velferdsstaten vår fremover. Og vi ser at det er behov for å ha et tilbud som er rettet imot profesjonsgruppen, som tradisjonelt har gått til konkurrerende organisasjoner. I LO så er det ingeniører organisert i FLT, Forbundet for ledelse og teknikk, i NTL innenfor statlig sektor, i fagforbundet i kommunesektoren, og bare der så er det til sammen nesten 5000 ingeniører. Og i tillegg så har vi industri og energi med sine, handel og kontor, el og IT, Jernbaneforbundet, og jeg er sikker på, hvis dere leter i noen av de andre forbundene våre, så vil dere også finne ingeniører der. Og grunnen til at jeg går så nøye inn på dette, det er jo at mange ser på LO som en organisasjon for industriarbeidere, ansatte i byggebransjen, fagarbeidere i offentlig sektor. Og det stemmer. Vi er en organisasjon for dem også. Vi organiserer dem, de er viktige grupper for oss. Men skal vi representere bredden, helheten i arbeidslivet, så må vi også rekruttere flere med lengre utdanning. Det er det som kommer til å gi oss kraft i fremtiden. Vi skal være en hovedorganisasjon for alle lønnstakere. Og da kan vi ikke hoppe bukk over at vi i dagens situasjon er ganske svagt posisjonert overfor
akademikere, i hvert fall mye svakere enn vi i forhold til fagarbeidere. Vi har over 900 000 medlemmer innenfor alle sektorer og alle bransjer i samfunnet. Og mange av dem har høyere utdanning. De nye tallene som vi sett med viser at det rundt 200 000 av våre 900 000 medlemmer som har høyere utdanning. Så det en myte at vi organiserer fagarbeidere og ufaglærte. Og bare det. Nesten hver fjerde medlem hos oss har minimum 2 år på høyskole eller høyere enn det. Og det gjør oss til en aktør i dette systemet som også LO Ingeniør kan hjelpe oss til å være i forhold til ingeniører. Vi jobber stadig bedre for å rekruttere arbeidstakere med høyere utdanning, og vi vokser jevnt og trutt. Sånn som utviklingen i arbeidsmarkedet og sånn som LO sin medlemsmasse så ser jeg ingen grunn til at den veksten vi har skal stoppe opp. Jeg tror at vi kommer til å vokse sterkt i en del grupper i årene framover, hvis vi bare håndterer ting på en riktig måte. Og jeg tror at grepet med LO Ingeniør en av de måtene vi skal styrke oss på. Vi tar grep for å styrke tilbudet vårt og tilstedeværelsen overfor grupper med høyere utdanning, og LO Ingeniør ett av grepene. Det vil komme flere. Og parallelt med det så har vi et aktivt studentarbeid som bidrar til rekruttering blant folk med lengre utdanning. Her jobber organisasjonene i LO veldig godt. Vi den viktigste organisasjonen for ungdom. Over 125 000 av våre medlemmer under 30 år. Så det bare tull at vi gammel og forgubba. Det kanskje vises i helt på toppen i organisasjonen at det sitter eldre mennesker, men det ganske naturlig at man går gradene også i organisasjonssammenheng. Så det at vi forgubba, det skal vi ha oss frabedt. Sånn avslutningsvis så har jeg lyst til å si at alle har behov for gjennomslag og tilhørighet til et miljø med politisk troverdighet som ansvarlig og som har betydning i samfunnet. Dette like viktig for ingeniører som det for industrioperatører, frisører eller elektrikere. Å være tilknyttet en aktør som kan se både helhet og yrkesspesifikke problemstillinger i sammenheng med næringsutvikling, sysselsetting og verdiskaping viktig. Det vi som hovedorganisasjon i stand til å gjøre. Derfor lager vi nå LO Ingeniør. Det blir et bedre tilbud til de medlemmene vi har, og vi håper også selvfølgelig at vi skal klare å skaffe flere i forhold til det. Takk så langt.